God morgen og god mandag. I dag så går turen til Ringebu, som er en landsby, som ikke er så langt unna hytta vår. Og i dag så, der er Kari søster, og ja, vi skal dra alle sammen, familien, på en sånn kosetur ned dit i dag. Så jeg tenkte å ta med dere dit i dag. Vi har akkurat stoppet på et sånt kunstmuseum etter å ha vært i Ringebu en tur. Og så, ja, det er Ringebu Prestegård som det heter. Vi skal se på kunstutstilling. Så det blir koselig. Det er et veldig fint sted som vi kan se her. Veldig fint sted, så ja. Trøtt av å gå på utstilling. Men jeg kan få se noe av det som er inne her. Det er veldig sånn fargerike greier. Men ja, mamma ble ganske trøtt. Oi. Men det er mye fint da. Hytta igjen, og jeg fikk shoppet meg noe på salg i dag, nemlig en Adidas jakke. Den kjøpte på Sport 1 her i Ringebu. Og den var på salg fra 549 til 300 kroner, så det var jo ikke verst. Ja, og slik ser den ut. Det står Adidas på siden av jakken. Her. Og det er størrelse XL, men de var så små i størrelsen, så og så ville jeg gjerne ha litt, og så er det litt godt å ha litt sånn baggy jakke, så jeg tenkte hvorfor ikke. Og så var den jo på tilbud, så da slo jeg til. Og sånn ser jakken ut på. Den ser ikke ut som det er XL liksom, så ja, så er det Adidas på siden. Så den er veldig, veldig god, og jeg er veldig fornøyd med den. Og så var vi innom Coop etterpå. Og der kjøpte jeg kjøpte ikke noen mann som betalte, men jeg plukket en del ting da, som jeg hadde prøvd ut. Og jeg hørte at Bianca Ingrosso synes de er kjempegode. Og jeg har smakt på en selv, og jeg synes det er dritgode, så jeg bare, hvorfor ikke kjøpe de her? Hun synes disse er gode med sånn avokado på, tror jeg. Og noe annet. Jeg tror det var cottage cheese, jeg er ikke helt sikker. Eller det var sånn smørfrisk eller et eller annet. Ja, hvertfall, jeg synes det var godt. Så da tenkte jeg vel ikke kjøpe sånn.
Og så kjøpte jeg tortellini med soltørkede tomater og ost. Som jeg tenkte å ha til lunsj i dag. Og så kjøpte jeg selvfølgelig ha mitt favorittsnack, som jeg synes er helt godt. Det heter snacks chips, så det var jo godt. Og så hadde jeg veldig lyst til å prøve et sånn vegetarpålegg. Og dette pålegget her heter jalapeno, som jeg hadde veldig lyst til å prøve ut. Jeg vet ikke om noen av dere har smakt det før, så gi gjerne en kommentar under hvis du, hva du syntes om det, hvis du har smakt det. Så ja, det er fra Coops et eget merke som heter Vegetardag. Så hvorfor ikke? Og så plukket jeg med meg litt sånne grønnsaker, sånn snacksgrønnsaker. To sånne agurker. Og to paprika. Og så kjøpte jeg selvfølgelig iskaffe. Det er viktig å ha. Og så hadde jeg hatt veldig lyst til å prøve det lenge, for det er mange som har snakket om det, og det er veldig sunt for kroppen og alt mulig. Så da kjøpte jeg kaldpresset shot med sånn ingefær shot, som er så populært for tiden. Så jeg tenkte, hvorfor ikke prøve? Det er veldig sterkt, tenker jeg, så det blir spennende å prøve ut. Og så selvfølgelig så måtte jeg kjøpe med denne Nibli New York Colossal Volume Express Mascaraen, som er min favorittmaskara, for jeg begynte å bli tom, så da var jeg nødt for å ha en ny igjen. For det er veldig viktig. Så, ja. Og det var alle innkjøpene for i dag, og nå tenker jeg å lage meg lunsj og slappe av, og så snakkes vi senere når det skjer noe spennende. Sånn ginger shot, altså ingefær shot, denne her som jeg kjøpte før i dag. Og så ved siden av så har jeg glass bris, bare for å få liksom, hvis det er veldig sært, så tar jeg det med sånn. Nå er vi så litt igjen. 1, 2, 3. Og der er den tom. Helt tom. Voilà. Det er i hvert fall gøy å prøve ut denne her. Jeg kjenner at det brenner litt i halsen. Skal være ærlig. Nå er det noen timer senere, og jeg tenker å avslutte denne vloggen for i dag. Håper du har lyst til å gi meg en tommel opp, og abonner på kanalen min hvis ikke du har gjort det. Og husk å trykke på bjellet ved siden av, sånn at du får varsle hver eneste gang jeg poster en ny video. Og så ses vi i neste vlogg. Ha det bra så lenge!